tur ifra himmelen ned på oljeberget, og så ånder han på Antikrist og hele hans hær. Og så sier han til jødefolket, dere er mitt folk, dere er mitt land, og så ånder han på dem, og så frelser han jødene. Ja, det står til og med at de skal få en dåp i ånden i profeten. Halleluja, og så blir de hjem til himmelen, og så er vi evig sammen med Jesus. Og så kommer det forskjellige tidsepoker også deretter, men det kan vi ikke gå inn på. Men tenk for en dag, brudens bortrykkelse, halleluja, tenk for en bryllupsreise, tenk for en herlighet, og så får jeg og du lov å være med på alt sammen, uforskyldt av bare nåde. Halleluja! Endetiden, antikrist og brudens bortrykkelse. Vi kunne ha tatt med masse mer, men vi skal ikke det for tidens skyld. Men tenk hva vi har i vente. Om vi synes det er vemodig med ting som skjer, vi synes det er vemodig kanskje med det ene og det andre vi tenker på, med våre egne og andre ting. Men venner, vi må løfte våre hoder og tenke som så, tenk at jeg får lov å være med. Og så sier du, får jeg lov å være med? Jeg føler det ikke sånn. Jeg kjenner det ikke sånn. Nei, men hva er det som er billetten? Det er ikke hvor god vi er. Det er ikke hvor flink vi er. Det er ikke hvordan vi føler oss. Jeg bruker å ta et bilde på dette. Tenk deg når Israel skulle, skal avslutte med det. Tenk når Israel skulle ut av Egypten. Hør nå. Så sitter der altså to familier med en skillevegg imellom. La oss tenke oss det. Med hvert sitt hus eller hvert sin bolig som man hadde på den tiden. Og så sitter noen på den ene siden av veggen og tenker som så, jeg blir med. De er selvsikre på at de blir reddet ut fra Egypten. Fordi at de hadde blodet bestenket på det øverste dørtreet og på begge dørstolpene. Og så sitter nabofamilien og tenker som så, blir jeg med, tru? Jeg føler det ikke sånn. Jeg kjenner det ikke sånn. Jeg føler ikke at jeg er frelst og kjenner ikke sånn og kjenner ikke sånn. Hvem tror du ble med? De som følte så veldig? Nei. Begge familiene ble med, uansett hva de følte. Hvorfor? Blodet var på dørtre. Halleluja, det er det som gjelder. Prise Gud, ikke hva vi har fått til, ikke hva vi har gjort, ikke hvor flinke vi er, men det er blodet, så lenge vi lever i lyset med livet vårt, og lever under Jesu blod, halleluja, så skal Østfold Pjokkenjomvilje reise hjem til en evig himmel, sammen med Jesus. Halleluja! Brudens bortrykkelse skjer snart. Og så skal jeg og du være med. Det er ikke fantasi, det er ikke eventyr, men det skjer snart. Vi skal få lov å reise hjem til Jesus og være evig sammen med ham. Og så er det mye herlig. Jeg bruker å drømme meg inn i himmelen, ja. Nå bruker ikke jeg satse så veldig mye på drømmer når det gjelder Bibelen og sånn. Altså, la livet mitt styres etter drømmer når det gjelder Bibelen. For der er mye falskhet også. Men jeg bruker å drømme meg inn i himmelen og tenke hvordan det skal bli. Ja. Da er jeg sammen med Noah, sammen med Peter, og sitter og spreller i elva og lurer på hvordan Noah hadde det. Drar ned i skjegg og lurer på hvordan det var når han bygde arken. Og, ja. Spør Peter hvordan det var på pinsefestens dag. Og lurer han på hvordan det var i flubær. Og, ja. Halleluja! Venner, vi kan få lov å drømme og tenke på himmelen. Ja, vi skal bruke hugget vårt. Vi skal ikke som han nyfrelst sa en gang han ba, kjære Jesus, frels meg fra vettet, sa han. Men det skal vi jo ikke, vet du. Nei, vi skal bruke vett i samarbeid med Guds ord. Ja, og der hvor vett ikke forstår lenger, så skal Guds ord være avgjørende. Men vi kan få lov å drømme om himmelen, tenke på himmelen. Halleluja! Ja, venner, nå kommer jeg snart. Nå spretter jeg over her. Det jubler i mitt hjerte. Tenk at jeg får lov å være med. Ja, ja, hva har vi i himmelen, og hvor lenge skal vi være der? Og vi skal være der til evig tid, alltid. Vi skal aldri dø. Altid være sammen med Jesus. Og tenk på alle ting. Det som står i Bibelen om himmelen, det er bare en smule av et helt brød. Tenk på alt det herlige som skal skje. Være sammen med Jesus. Da blir det som de to jentene som jeg kanskje har fortalt om før. Ja, som satt og lå under senga av krigens, under krigen, og bombene falt. Og så sa store søstra til lille søstra, sier de gråt begge to. Tenk om vi dør nå, sa han. Tenk om vi dør nå. Så sa lille søstra mens tårene trillet. Det gjør ingenting om vi dør, sa han. Da går vi rett hjem til Jesus. Der håper jeg får store brødskiver med sirup og sa han. Ja, halleluja. Men det gjør ingenting hva som skjer. Jeg vet ikke om det blir sirup og brødskiver, men det gjør ikke noe. Vi skal hjem.
Vi skal se Jesus som han er. Bruden skal hjem, og så er jeg og du med. Herre, vi priser deg. Takker deg for denne formiddagsstunden, Herre. Takk at vi får lov å ha en sånn budskap iblant oss utifra ditt ord. Vi skal hjem snart. På tross av sykdom og prøvelser og lidelser og alt vi kan oppleve her nede av tungt og vondt, så er det et gledesemne midt i det hele. Vi er frelst. Vi er under blodet, og snart så reiser vi hjem. Halleluja! Ta hånd om resten av formiddagsmøtet og nattverdsstunden, og så skal vi gi deg æren for alt som skjer. I Jesu Kristi navn. Amen.